God morgen. Her er det liv i stua. Ikke sånn veldig liv i stua, egentlig. Jeg har dusja og gjort meg klar, fordi vi skal handle for farmor. Så skal vi ut og spise lunsj med Kine. Og så skal vi... Ikke med Kine, Stine. Veldig likt, da. Og så skal vi til Oslo og besøke pappa. I dag tidlig, så jeg sov hos det i natt, så jeg dro rett fra det, og så skulle jeg hjelpe bestefar å kjøre den hjem, for han har levert bilen på verksted. Lik den vloggen her, hvis dere er fornøyde med at det har vært to vlogger etter hverandre som nesten er 20 minutter. Yes, vi har vært flinke. Men han endte opp med at jeg ikke hjalp bestefar i det hele tatt, egentlig. Jeg bare hadde med meg i butikken. Men uansett, på butikken så fant jeg de her. Ups! Vi var innom Ops på Ryggesenteret, og da fant jeg den her. Det er dolmio, pasta og saus, og det her er med tomat og hvitløk. Og den en sånn pakke kostet 30 kroner, og den inneholder tomatpuré, spaghetti og kryddermix. Så du må bare tilsette kjøttdeig eventuelt, eller kylling, eller hva du vil ha. Og så hadde de en bom, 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 med ost og brokkoli, som da er sausmix og spaghetti. Jeg har et spørsmål. Ja. Inn. Det er de grønne prikkene, sikkert. I don't know. Men i hvert fall... Var det de to de eneste de hadde? Ja, ellers hadde jeg kjøpt alle. Okay. Så det, da blir det... Vi forteller helt sikkert hva vi syns om det i vloggen. I går så spiste vi spaghetti med karbonadedeig og pastasaus, og det var så utrolig godt. Det er så enkelt, men det var så godt. Så... Jeg fikk også tak i de her, de var på tilbud fordi at de går ut nå 15. august, men jeg bryr meg ikke så mye om sånt. Så de kostet 30 kroner, vanligvis så koster de 60, og det er Nutrilett Protein Shape Protein Bar. Så da skal jeg smake på dem og sjekke om det er noe for meg. Nå skal jeg sminke meg litt, faktisk. Siden vi skal ut på lunsj og besøke pappa, så tenkte jeg at jeg skal sminke meg litt. Pia redigerer en video som vi filmet i går sammen med Kine. Det er en video som kommer ut neste uke. Ja. Da var jeg ferdig sminka. Woohoo! I juli så brukte jeg ikke sminke i det hele tatt. Og nå så prøver jeg å bli flinkere, for jeg synes det er veldig gøy å... Jeg føler meg jo litt fresher med sminke, jeg gjør jo det. Det er sant. Jeg føler at leppene mine virkelig står ut i dag, bare sånn, woof. Men det er litt morsomt det jo da. Så nå skal Pia bare dusje og gjøre seg sånn, og så skal vi begynne å gjøre litt i dag, egentlig. Da sitter man i bilen og venter. Bestefar, jeg har kjørt bestefar til og fra verksted, for han måtte opp og snakke med dem angående bilen sin. Bilen til bestefar er ikke helt frisk. Så nå skulle han bare innom butikken, for han har ikke bil på en uke. Så han måtte bare innom butikken, og så skal jeg da hjem igjen. Vi skulle egentlig handle for farmor, det måtte vi skrive til i morgen, for nå begynner tida å gå fra oss egentlig. Så ja, ja, sånn får det gå. Jeg er ikke helt sikker på den leppefargen her til den øynefargen, holdt jeg på å si, øynefargen, til liksom fargen jeg har på øya. Men vi får la det gå. Sånn er det. Guro driver og rydder i baksetet, så vi får plass til Stine og ungene. For det regner, så da går vi ikke ut av bilen. Da gjør vi det på den tungvinte måten. Jeg er veldig glad i kvisa min som jeg har fått akkurat der, merker jeg. Men jeg har sminket meg da. Det er jo noe. Det ble ikke helt sånn å sminke meg sånn som jeg hadde tenkt, for det rakk jeg ikke. Men vi tenkte vi skulle introdusere dere til noen. Det her skal være... Det her er maskotten vår på roadtrippen som vi skal i slutten av måneden. Han vil veldig gjerne hjem til bestevennen sin som jeg og Guro feilet å gi inn til når vi traff dem i Oslo. Dette er Pjokken. Han er på vei hjem til Lilja og gleder seg veldig til å treffe henne. Men før det så skal han ut på mange eventyr på roadtrip sammen med meg og Guro. Så da...
får dere se masse av han her. Han kommer til å dukke opp i vlogg. Han kommer til å dukke opp på Snapchat. Han kommer til å dukke opp på Instagram. Dere ser vars så vidt et lysglimt her og der. Men vi er nå straks hjemme fra Oslo. Klokka er 10 på 11:45. Guro skal egentlig nesten bare slippe av meg, og så skal hun hente det på toget. Eller hun skal hente den på togstasjonen da. Jeg kan ikke løpe etter toget, så gi meg kjæresten min! Og så skal hun bli over hos han i natt. I morgen så har vi et par ærender vi må fikse, og så skal vi til Maria på kvelden og feire at Mari skal flytte til Moss igjen. Yes! Så det blir utrolig koselig i morgen, og jeg gleder meg veldig til Mari flytter til Moss også, for å si det sånn. Så hør i! Neida, ta den tiden du trenger, du. Så ja, det har sluttet å regne da. Det var noe voldsomt regnvær tidligere i dag, men nå selvfølgelig skal det ikke regne. Vi har fått en ny sånn Tanya Bakes bok i posten, for tydeligvis er det et eller annet som er printet feil i den første vi fikk, så de har nå sendt ut en ny en til alle som bestilte boka. Så jeg og Guro tenkte at vi kanskje skulle finne ut hva som er feil, for hvis vi får notert det da i vår den første boka vi fikk, så kunne vi hatt en giveaway på den her, for vi trenger jo ikke to, og hvis ikke det er masse feil, så kan vi jo like så godt ha en giveaway på den her. Jeg synes coveret er så utrolig fint, og det er utrolig mange fine oppskrifter inni her. Så det hadde jo vært morsomt å kunne gi den her til en av dere. Vi må bare se om vi kan finne ut hva det er som er feil, for hvis det er feil i oppskriftene, så er det jo litt viktig at vi får rettet det opp, men hvis det liksom er skrivefeil, så synes jeg ikke det er like viktig, for å si det sånn. Hadde? Har du tatt med noe så du får tatt av sminka? Ja, det har jeg i der. Ok. Så det ordner seg. Yes, hadde. Hadde. Da sier jeg natta jeg også. Jeg tror faktisk jeg skal gå og legge meg så fort jeg har redigert vloggen. Det er litt irriterende, for nå har vi vært på en veldig sånn god sånn run med et par dager med ganske lange vlogger. I dag ble vloggen kort igjen, men det er mest fordi at i dag så har det vært mye liksom avtaler der vi ikke vlogger og sånn. Men jeg håper dere har hatt en fin fredag. Nå er det helg, folkens. Yes! Så vi ses i morgen, vi. Natta!